vi nå på kjørt. Vi ser at målgang der oppe, vi ser det grønne flagget. Så vi skal Porten, Christian Jensen. Første bil får en tøff jobb, og så spinner han seg ned og gir seg. I den bakken der skal de få slite. Det veldig han har på skuddhold til å tukte den suverene føreren i årets Formel 8. Veldig betykt. Første bil går veldig greit. Han vel forbi den porten. Velger en helt annen linje, så trekker han ut i bakken. Forbi den sneik han seg vel over forbi. Så må han tilbake igjen. Har et rygg. Så må han videre. Minus 40 poeng på det rygget. Så er det målport igjen. Klappingen av Joachim. Ja, det ser vi på. Der han stående. Og så kommer han seg videre. Det betyr vel at han ute, kommer seg ikke til mål, Joachim. Forsøkte å ta den inn, men det gikk ikke. Nå Erik Nilsson i gang. Nå kan han hamre en liten spiker i det lokale håpet. Veldig greit, så kjører også han dette Joachim-spor, vi kan kalle det, ut i bakken, under den også veldig fin. Så skal han på tvers mot målporten. Kjører veldig høyt spor der. Forbi den porten også, ikke berørt der heller så vidt vi kunne se. Der var han vel oppe. Det var ikke hva fører og bil ble utsatt for. Her kommer Thomas Løsvågen på denne stykket. Det er plass nå. Snakk med seg den porten. Han prøver å følge Erik Nilsson til høyest mål. Forbi den neste nå har han målporten igjen. Thomas Løsvågen klarer han å få vridd nesa opp. Ja, det ser Løsvågen igjennom. Og med det så klatrer nok Thomas Løsvågen forbi Joachim Knudsen. Port går greit, og så han litt ute i bakken. Ja, gjør en litt urutinert feil igjen, Tommy Nygen. Han jo helt fersk bak spakene på en Formel 8-bil, og dette ikke en lett bil å debutere med. Bare et rygg, prøver han seg, eller gir han seg, det får vi se. Og så grønt flagg, her prøver han et forsøk til, og ut i denne løse bakken, hvor vi får at Christian Jensen blir sittende. Prøver å hente festet da, med å gå litt sideveis, han graver seg forover, så det slutt for Tommy Nygen i bane 5, dessverre. Så langt så ser det jo storveis ut for Tor Erling Kristoffersen, som debuterer her i dagens konkurranse, eller i gårsdagens konkurranse debuterte han faktisk, endte da som fjerdemann etter å ha vært på pollen lenge. Så går det jo storveis her i bane 5, han har bare målporten igjen, og får et flagg. Et eller annet har skjedd. Et eller annet skjedde der på veien, om han var på utsiden av porten, eller hva som skjedde. Lette gjennom første porten. Her han også gjennom port nummer 2. Han velger en høyt spor Sveitser, rutinert. Bare målporten igjen, og det skal vel gå veldig enkelt. Og Andy Kuhn, han fortsetter klatringen sin.
Sjetteplass. Så gir de gass i postetimen. Starter på noen ting, forbi den bort nå, og så skjer det et eller annet. Får et rygg. Tar seg videre derfra. Ja da, det går greit. Så må jeg klare å kjøre på utkjapene, men tok seg inn igjen. Prøver han å gå og finne litt høyre igjen da. Kommer seg forbi den porten også. Da er det målporten igjen. Det tar for greit, det får lov å postes. Og med en port. Så noe fratrekk der. Så er det Kevin Fossen. Vi er over i Modified, og det er dagens leder. Han har full skår så langt med 4 ganger 350 poeng. Jager nå sin 5. strake 350 poenger. Det begynner å ligne det perfekte løpet dette her, og ja, den er med den, men går forbi. Det var en tank som dyttet den ned. Må det ikke bli for taktisk her, Kevin Fossen. Kommer seg rundt der nå, ja, der er det målport igjen. Det er fortsatt grønt flagg, det er ingen problemer her. Så er det mål igjen. Fossen! Og Bjarne Tor Nordal, han ligger på 5. plass. Han også har en mulighet til en fastplass igjen. Og går voldsomt til. Første port, tar med seg den porten, får en berøring der. Kommer seg greit videre. Langt nede der, målporten. Ja, han må rygge en gang. Det er jo, nå skal han jo knekke forbi denne vanskelige kneika her. Dette skal han klare å ta seg opp igjen der. Ja da, han finner feste i slendingen. Så er det målport igjen, og Bjarne Tor Nordal. Og det ble noe belastning her, men ikke mye. Han kommer seg til mål. Kommer seg til mål. Ja, da ble det litt mer poengvekt på Bjarne enn det vi sa, men vi kommer tilbake til det. Eliassen i banen. Har jo gått stadig bedre med debutanten gjennom hele helga. I går hadde de tekniske problemer, så var en bedre maskin framme. I dag har det mye bedre. Og det går bedre og bedre på den banen, og så blir han stående i slendingen. Det er så fort gjort å gjøre en liten gassfeil. Og disse bilene er til tredjeplassen. Og det er bare 35 poeng opp til førsteplassen, så det er fortsatt på. Marceline Grønning til en fastplass. Ja, så har det gått bra. Hun skal ha ikke noe ting til Line Grønning. Ikke minst på den, og det gjør den ikke. Det blir litt fratrekk, men kommer seg opp. Hun kommer seg opp til Line Grønning. Så kommer det igjen, og Celine Grønning gjør det. Celine Grønning legger press på gutta. I sikte. Den trenger å være på pallen, og helst foran Sindre Storviken Hansen, ellers må vi finne i det. Han nå ligger han bak, men han er i hvert fall på pallen. Øyvind Herland, det tror jeg kan holde. Om dette her blir et godt resultat, vi får se. Så langt så ser det bedre ut. Og Øyvind Herland, gir du det bort her da? I andre port i bane 5. Rygger tilbake, klarer du dette her? Det går ikke for Øyvind Herland. Han gir vekk masse poeng her i port nummer 2 i bane 5, dessverre. Ai, ai, ai. Ja, det kan være NM-titlen som ryker, dessverre. Her er Sindre i gang. Jeg vet hva han har å gjøre. Han har fått opp på Øyvind Herland. Det er jo de to det har i praksis stått mellom. Totalt sett.
Ja, kommer seg videre. Ja, vet du hva som står på spill nå? Sindre Storviken Hansen er mål igjen. Han gjør det så lett. Han gjør det så lett, Sindre Storviken Hansen. Ja.